Hadde du likt å ha en sekundslønn på 5000? Ja. Sekundslønn, ja. Da trenger vi jo å jobbe sånn. Shalops folkens, og velkommen til en ny video. Denne videoen kommer til å være ganske så annerledes i forhold til de andre videoene mine. På grunn av at jeg prøver en ny stil med å bare, ha en litt mer sånn avslappende video. Ja. Ja, ferdig snakket. Kos deg med denne videoen. Du holder på å lage en brosjyre. Nei. Jeg har ikke fått til å ta deg alt. Jeg lager ikke brosjyre. Mens han lager en brosjyre. Nei. Det gjør du ikke. Det er ingen som lager brosjyre. De fleste lager vel plakat. Og jeg lager en flyer. Hva er det vi skal i dag, Tobias? Med kamera og det, så... Ok, nå er skuespilleren her, og nå skal vi fære og være med på et filmingssett. Hva er meningen med livet? Jeg vil nok si at meningen med livet er å legge meg Lego. Hva er meningen med livet? Å dø. Ok, det var litt skummelt. Og etter litt over en halvtime med kjøring, så kommer vi frem til filmlokasjonen. Ja, se deg, Gunstein. Ja. Du er på plass, ja. Ja, jeg er her. Det er gøy. Hei! Hei da. Hallo der. Vi kan ha det som bakgrunn. Det hadde vært hemmelig kul. Men måten etter hvert er å stemme kamera. Ja, jeg får ta papiret. Jeg får holde papiret i hånda. Det går da. Ja, siden det vi holder på med nå er... Vi skal faktisk ikke intervjue en person på ordentlig, men... Vi skal late som om vi intervjuer en person på ordentlig. God norsk, Morten. Late som om å intervjue en person på ordentlig. Det man egentlig skal ta og si er at man later som om man intervjuer en person. Sin Broomstick, de skal ta film med oss, og ta fly med droner, og ta film med kamera der nede. Og... Ja, de holder på å filme til en film de holder på å lage om skolen, da. Og da er vi så heldige, å få lov å være med på det her. Det blir gøy. Det blir kjempegøy, synes jeg nå, i hvert fall. Og tydeligvis deg også. Ja. Og det ser ut som om han koser seg, og det sa han, så ja. Hva er det de skal gjøre? Vi skal slippe ut vannet her. Bare for noen 3 sekunder eller sånt, var det han sa. Ja, mer enn det. Mer? Han sa i hvert fall bare noen sekunder. Så det blir kult, fordi da... Sløser jeg masse vann. Ja. De sløser masse vann, og får ikke elektrisitet av det engang. Ja. Takk for det, Agder. Jeg tror det bare skal være lite. Ja. Det var jo det han sa, at hvis de hadde hatt mer, så hadde det jo... Ja.
vi har jo nok strøm sikkert. Ja, vi, Agde lager jo nok strøm for hele Norge. Men sånn, tenk. 2 sekunder av vannet som renner ut her er sånn 10 000 eller noe. Ja. Det er litt mye peng per sekund. Hadde du likt å ha en sekundslønn på 5 000? Ja. Sekundslønn, ja. Da trenger vi jo å jobbe sånn. Nå kommer han vi skal intervjue. Jeg husker det ikke. Men han var litt morsomt da, så man plutselig sånn trevann, og så var vi sånn... Med sånn bryllupsmusikk her, sånn... Du, jeg tror jeg skal ta og sette på litt bryllupsmusikk da, han kan... Nei, det er sånn... Åh, nå kommer vi til å si en gøy spørsmål. Hva sier du til at vi har vann her i Norge? Got to feel in heaven when my lover's near. Skal du gifte deg? Du gikk gjennom den lange veien her. Du ser på storyboardet, filmen vår. Ja. Så da... Du blir en færende filmen her, egentlig. Har du gøy, tenker jeg. Ja. Det er dritfett. Hvor mye er det du kunne filmet seg da? Sånn cirka mange prosent? 95. Oi. Ja, skal du gifte deg i dag, eller? Nå slipper han vannløs. Film med oss nu. Hey, Tobias ska egentligen filma nu, men det gör han inte. Ja, du måste filma med henne. Och efter en liten filmingstur på 30 eller 60 minuter så var filmingsdagen över. Filmar du med det kamera? Nej. Ja. Det hade varit lite kul om du hade gjort det. Jag menade så var filmingsdagen nästan över. Sjokolade. Jeg skal ta på den her før. Du kan ikke si hva som er på skjermen. Det var bare noen sjokolade her. Ja, det er som griser. Jeg er fysen med røyte. Ja, jeg kan jo ikke se noe nå, så det er jo litt dumt. Det er jo sånn, så kan du. Ja. Men... Haha. Jeg tuller bare. Jeg vet jo at jeg må ta en A for å se. Ja, vi kom til den her da. Den er veldig gul. Nå, brillene er 7,5 på meg. Helt stedet i dag. Så nu Paula, nu är vi färdiga med filmingen. Det var gøy. Det var kjempegøy. Det var gøy da jeg hadde den maska på meg og så litt alien-aktig. Du gjorde det, for bare du sa så skikkelig ut som du var sånn alien. Ja, med den fire tentaklene. Så vi kommer ganske langt med editen nå. Ja. Den har stått litt sånn på vent på denne scenen her da. Og så etter en veldig, veldig, veldig lang dag med skole, så får vi hjem. Før skolen egentlig var ferdig, mens... takk for det, Egil. Heia!